kvelden før kvelden. I morgen reiser jeg, morgen tidlig, skal jeg reise til Tromsø, starte min lille fotograferingstur med Dag Sørås. Filmer siste delen av Apokalykke-turnéen hans, og forhåpentligvis lager en fotobok som kommer ut om noen måneder. Så for å gjøre det, så har jeg kjøpt meg en sånn ting som det her. Skal se om jeg klarer å vise dere hvordan den ser ut. Sånn. En liten DJI Osmo Pocket 3. Sånn ser den ut. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg skal ha med meg på denne turen. Jeg prøver jo å gjøre dette minimalistisk, for jeg vil ha med minst mulig, bare håndbagasje. Så det jeg har er jo min denne sekken her. Som jeg har åpnet opp, for den her inni her så kan du ha litt klede. Så jeg har et par kledeskift, jeg skal vekke to netter. Her har jeg plass til toalettsagen, jeg har kommet så langt. Inni sekken så har jeg ladere til klokke og mobil og datamaskin ligger inni her. Så nede i sekken så har jeg selvfølgelig mitt headset, Apple. Jeg har min lille sekk med diverse kabler, minnekortleser, en SSD-disk. Diverse overganger og sånn, som jeg alltid må ha med meg. Vet aldri hva jeg trenger. Kjekt å ha. Og så har jeg et par solide ekstra ladere, batteri, som er full charger, som jeg kan lade både kamera og for så vidt datamaskinen hvis jeg skulle trengs. Det trengs nok ikke. Mobil, sånne ting. Oppi her så har jeg MacBooken. Klar, den må jeg alltid ha med meg, for det kan alltid bli jobb, og det er andre ting som skjer. Så det er egentlig alt jeg har i sekken. Og så er det selve kameravesken min, og jeg har jo vært veldig frem og tilbake med hva jeg skal ha med av kamerautstyr. Men jeg har valgt å gjøre det så enkelt jeg kan. Jeg har kamera, min Sony A7R5, et veldig godt kamera, med en gammel ny linse som jeg kjøpte ganske nylig. En Sony Zeiss 55mm f1.8. 10 år gammel linse, kjøpte han brukt, men veldig god. Og liten og kompakt. Jeg vil helst ha et ganske liten og kompakt oppsett når jeg er rundt og skal ta bilder av Dag. Så det er liksom hovedlinsen min. Så har jeg en 35mm Sony, som egentlig var det jeg tenkte skulle være hovedlinsen min, og det blir kanskje det, vi får se litt an. Det blir nok de to jeg bruker mest. Og så har jeg jo en 85mm oppi her, i tilfelle jeg må ta noen lengre, litt mer tele-aktige bilder. Og så er det litt batterier, minnekort, renseutstyr, diverse sånne ting oppi her. Så jeg tror det er alt. Flybilletten er i orden, reise i morgen tidlig, først til Oslo, må vente der litt, og så videre til Tromsø. Og så blir jeg i Tromsø i morgen, som er fredag. Så fredag 12. På kvelden så blir jeg i Tromsø, og så på lørdagen, da kommer Dag og Einland, eller om det er Espen Abrahamsen, som skal være oppvarmer for han. Så da møter jeg deg, spiser litt sushi som de alltid pleier å gjøre, så er det jo å ta bilder, og så er det show, og så er det det som skjer etterpå, og så blir det å flyge hjem igjen til Kristiansand via Oslo på søndag 14. januar. Så får vi se. Jeg skal holde dere oppdatert, prøve å ta med, huske å ta ut dette kamera, filme litt underveis, så får dere litt innblikk i hvordan livet er backstage, behind the scenes, heter det vel. Begge deler faktisk. Jeg ser. Thank you.
overlevde jeg. Jeez, jeg fikk totalt klaustrofobi på flyet. Første gang I mitt liv. Jeg har jo snakket om det I podcasten, og... Sånn jeg alltid har hatt litt klaustrofobi, som de fleste her. Men etter den MR-undersøkelsen for et år siden, der jeg måtte fjerne galleblæra, etter det så jeg bare helt klaustrofobisk. Jeg fikk jo et lite anfall når vi var I London, på noe lite museum. Nede I en trang korridor I en underetasje, der jeg bare måtte komme meg ut. Men jeg har aldri opplevd det på fly før. Men I dag kom jeg på flyet, hadde vindusplass. Det var skikkelig helt fullt på flyet. Jeg hadde med meg denne sekken og ryggsekken og kameravesken. Jeg tenkte at det kan jeg putte under setet foran meg. Så jeg sneg meg inn, eller skvisa meg inn, putta ned deg. Så ble jeg sittende på siden med en mann med en stor boblejakke på. Så jeg ble sittende helt sånn innepresset inn med vinduet og klarte ikke å bevege beina på under sekken og det under setet. Og så skulle jeg ta av meg jakka mi, og så fikk jeg helt panikk, så jeg måtte bare bite tennene sammen, og... For det sånn, hva gjør du nå? Sitter jeg her, jeg kan ikke komme av flyet. To personer på utsiden av meg, gamle mennesker der, og en hadde en eller annen skade I ribbeinet, så hun kunne nesten ikke bevege seg. Så jeg klarte å bite tennene sammen, og ta opp sekken, og spør om de kunne ta sekken min og putte den I den bagasjehullet over. Og heldigvis hjalp de meg med det. Og det hjalp litt, for da fikk jeg liksom bevegt beina litt. Da hadde jeg ikke så panikk lenger, men jeg kjente på det på hele turen. Turen var jo bare I 35 minutter. Så det fort gjort. Men jeg måtte bare skru på YouTube på mobilen og ta på meg headset og prøve å liksom få tankene over på noe helt annet. Men jeg kjenner det fortsatt. Jeg sitter fortsatt her og bare kjenner på en sånn ubehagelig følelse. Og nå skal jeg jo... Om en time skal jeg jo videre til Tromsø med fly, 2 timer på fly. Men jeg gikk inn I appen og bukket om det vinduesedet jeg hadde bestilt, og bukket det om til et sede I midtgangen. Litt lenger frem I flyet, veldigvis et sede ledig der, så jeg håper det funker, håper det hjelper, at det blir bedre. Så må jeg bare forberede meg psykisk, må ta av meg jakker før jeg går inn på flyet, putte sekken I over bagasjehyller, og bare prøve å holde fokus, så går det vel bra, men jeg får jo... Den her angsten, sånn klaustrofobi, jo frykten for frykten. Det jo frykten for å få panikk. Altså, det jo bare en mental øvelse. Og det jo det fine med det, jeg prøver liksom å tenke at, ok, det en god trening å prøve å overvinne en sånn ekstrem angstfølelse som den klaustrofobien Jeg vil liksom ikke gi meg. Jeg vil ikke kapitulere. Jeg skal klare det. Jeg skal bidra til den sammen. Jeg må bare øve meg på å finne ut hva jeg skal tenke, hvordan jeg skal jobbe mentalt for å takle det. For jeg kan ikke ha et liv der jeg ikke kan flyge lenger. Det går ikke. Da mister jeg jo så mye muligheter. Så jeg må klare det. 2 timers tur. Nå kan jeg høre fra meg igjen når jeg fremme lenger nord. Det var mitt Tromsø! Overlevd turen. Nå det bare kommet seg på hotellet. Jeg jobbet litt, bare på noen mailer og sånn. Og så skal jeg treffe en dude som skal gi meg en liten oppvisning. Ta en kaffe, en av mine patrons. Litt senere, ikke vel? Men jeg overlevde. Turen gikk mye greier nå, med midtgang, plassering. Ingen betydelig klaustrofobi. Så det var godt. Så jeg overlevde, som sagt, som jeg fikk sett så vidt på flyplassen, hvis det var mulig å høre hva jeg sa. Jeg jo spent på å høre hvordan disse opptakene blir, for det jo nytt for meg med denne her DJI Osmo-en, som jeg dreger rundt med. Altid pinlig å filme I offentligheten.
Men folk er jo vant til det, folk bryr seg jo veldig lite. Så det er liksom bare tvinget meg selv til å tørre å ta den frem, og så filme litt og prate, og så angrer på det hvis ikke jeg gjør det. Litt frokost. Kjedelig som jeg er, så ble det Egon. Blaut. Men enkelt og dyrt. Bak meg er det jo tendenser til litt sånn fin sol. Ellers så snø det. Det var ganske crappy og grått. Nå kommer vel dag og deg om et par timer, tror jeg. Så får vi se hva som skjer. Vi snakker om noe sushi før showet i kveld. Fortsatt spent på hvordan det her går. Jeg hadde egentlig tenkt å gå rundt i byen her i Tromsø og ta noen bilder, men det er jo... Det er grått, og det er kaldt, og det er ikke så veldig spennende. Nå fryser jeg egentlig bare. Og der vi bare setter meg og tar en kaffe igjen. Selv om jeg nettopp har hatt en kaffe på en sen frokost. Hei! Hva faen er det for sak? Med kulturhuset i Tromsø. Lurer på hva dag ble av. Backstage. Vanlig hyggelig backstage. Og så faen meg! Se på hva det her er meta. Nice, nice.
husker jeg det han alltid sier, altså, han sier sånn, husker du når du var 14, og vi pleide å høre på musikk sammen? Og så var jeg sånn, det er klart jeg husker det, la meg faen ikke glemme det, så det er klart jeg husker det. Men det jeg gjorde på, husker du når du stjal mine fotballsko og byttet deg opp bak en andre langt? Og det er klart jeg husker det ikke. Da Espen på. Espen Abrahamsen. Ser om skjermen der oppe, kanskje, hva som skjer på scenen. Jeg var ute og knipset et par bilder backstage. Snegg meg ut og opp i publikum. Tok noen bilder, men det er jo egentlig dag jeg skal ta bilder da. Jeg må bare ta bilder det jeg kan, så får jeg se. Det er god stemning, full sal. Populært. Og dag skal vel på om en 5 minutters tid, kanskje, så jeg får springe ut igjen og ta noen bilder av han. Trivelig backstage. Jeg har fått vann og vin og bare forsyner seg alt den der. Jeg hører mange gode historier fra komikermiljøet. Så har vi sikkert sladdet lyden på de fleste videoene her, for det er mye som ikke må... Du kan ikke bare legge det ut offentlig. Pluss at det er musikk i bakgrunnen mye av tiden, så da må jeg jo fjerne lyden. Godkjenner jo ikke YouTube det. Kanskje det blir en versjon med litt mer lyd på Patreon enn det som kanskje kommer ut offentlig senere en gang i tida, som har sladdet oss litt mer. Som man bare snør ned i utfordringen. Som sagt, jeg hater fortsatt mer enn noe annet å komponere optimister. Det er det verste jeg vet. Altså, optimisme er greit i ny og ned. Men optimister, de har bestemt seg på forhånd. En generell optimist, som om det ikke er situasjonsbetinget. En optimist, ja, hva det betyr? Vil du være på et rave-party i Israel og tenke, det er noe så hyggelig at Hamas vil være med? Du vet hva jeg sier, jo flere, jo bedre. Morsom gikk jo full av det frank ned i maskekjellet, og du glæv og fremte, og hva faen vil hjelpe du deg? Gikk ikke det der bra? Hvor skulle først du svare, kjære dag, har du en plan B? Plan B, bitch, har du øvrig på TV? Det er søndag, kvinner, 14. januar, og vi skal reise hjem. Jeg stod opp, rakk ikke noe frokost eller noen ting. Våknet opp til at det var vulkanutbrudd på Island igjen, så jeg sitter og følger med livestreams på mobilen. Jeg skal treffe Dag og deg om 3 kvarter for å ta en taxi til flyplassen. Så jeg sitter på fly et par timer og går glipp av live-dekningen på Island, det er litt sånn... Litt smertefullt. Men nå er det i hvert fall hjem igjen.